in the city, back of my neck getting dirt and gritty. Bend down, isn't it a pity? Doesn't seem to be a shadow in the city. All around, people looking half dead, walking on the sidewalk harder than a match here. But at night it's a different world. Go out and find a girl. Come on and dance all night. Despite the heat, it'll be alright. And babe, don't you know it's a pity the days. En profesjonell sandvolleyballspillers hverdag er ikke bare sol og strand. Nå er det 35 grader ut forbi. Vi har hatt en bra spenstig i vekterommet med Tarjei. Han responderer så det synger ikke. Og vi må, dette er en del av den funksjonaliteten som jeg søker etter, og som jeg er overbevist om mulige resultater på. På sikt, ikke minst med en utdeling. Så det ser veldig, veldig bra ut. Nå har de sett noe tung beinøkt. En litt alternativ beinøkt, der vi har gått litt mer på spesifikk teknikk i forhold til styrke kombinert med spenst og hvordan vi satser i volleyball. Og igjen, jeg hadde ikke klart å stått i styrkerommet sånn som dette er verbidig i gang uten å ha med oss styrketrenere. Så jeg setter veldig stor pris på det. I dag så var det en tøffere trening, og det syntes litt på gutta, særlig motstanderne våre faktisk. Jeg synes det var veldig tungt i dag. Og gutta våre er bedre fysisk form, men litt opp og ned med konsentrasjonen i dag. Men alt i alt så var det bra. De takler de tøffe til øktene bedre og bedre. Nå er det forberedelser til andre trening for dagen. Det er nesten 40 grader. Klokka er snart 4. Og vi er vel i utgangspunktet ganske slitne. Men vi skal vel greie å holde et par timer til. Så lenge vi er ved med såpass godt mot å offre så mye vilje i treningene, så føler jeg at resultatet blir bra likevel, selv om det stanger litt imot. Så da sier vi at nå gleder vi oss til trening, nok en gang. Well, my name is João Luciano Barbosa Kyodai. Do Santac Bashigu Barrigle. I'm visiting the grounds a little weathered where I stood. Try.